Han har bygget opp et stort imperium innenfor shipping og en av landets fremste haugianere. Han har vært både ordfører og stortingsrepresentant, og han er medlem i styret for Kåre Kristiansens minnefond. Jeg introduserer nå Sunnmøres store sønn, Per Sævik. God morgen. Jeg har satt som overskrift på det jeg skal prøve å presentere. Den som ikke står for noe, kan falle i alt. Hans Nilsen Hauge, født 3. april 1771, med andre ord for 242 år siden. Han har mye å lære vår tid. Historikeren Karsten Alnes karakteriserer Hans Nilsen Hauge slik. Hauge er en av de mest betydningsfulle personligheter i norsk historie. Det er ikke lite. Han var den første moderne nordmann. Han var lekpredikant, han var grønder, han var handelsmann, samfunnsreformator og ikke minst forkjemper for kvinners rettigheter. Nå er det slik at for den som nå allerede må være i ferd med å koble av, fordi at dette er da en eldre tilbakeskuende mann som står og snakker om gamle dager, så ta det litt med ro, for det at jeg tror de som kjenner meg vil mene at det er det motsatte som gjelder, nemlig at vi er så foroverlent, vi er så endringsvillige, og vi er så opptiknet av å henge på at vi vil nok i mange sammenhenger vært stemplet for å ligge i andre ytterkanten. Fordi omstillingsevne, vilje til omstilling, er forutsetning for å være med på fremtiden. Hans Nilsen Hauge skrev 33 bøker. De kom ut i ca. 250 000 eksemplar. Var vi 5 millioner mennesker i landet vårt da? Nei, vi var en plass i mellom 800 og 900 000. Han var i fengsel 10-11 ganger. Han var en stor strateg. Han var opptaken av å bygge vennesamfunnet. Hauge hadde ikke utpreget risikovegring. Det er sagt at 96% var fremmedkapital i hans investeringer. Så jeg bruker å si det slik når jeg holder innlegg at i den utstrekning jeg kan sammenlikne meg med Hauge på noen områder, så er det at vi har kolossalt mye gjeld vi også. Bare i 1804 stod han for 26 større finanstransaksjoner. Han bidro til å skape en plass i mellom 6 og 7 000 varige arbeidsplasser i landet vårt. Vi var en befolkning, som sagt, på 8-900 000. En ting til som er veldig viktig å være klar over. Dette var ikke noe som han fikk utrette gjennom et veldig langt liv. Det var altså i 6 år, fra 1797 til 1804, han la mest av grunnlaget for disse virksomhetene. Som vi vet, så var det i 1799 arresten i Trondheim. Han skrev salmen «Jeg er hos Gud i nåde, hva skader verden meg?» Det var i denne perioden han var på topp i åndskraft og styrke, selv om han også utrettet ting senere. Hva er haugianisme å lære oss i vår tid? På radio i sist vike hører jeg at korttidsfravær i arbeidslivet koster samfunnet 12 milliarder kroner i året. Og en stor del av dette var relatert til rusproblematikk. Så stiller jeg meg spørsmål. Hvor er partene i arbeidslivet i denne saken? Hvor er storting og regjering
for å gripe inn og prøve å gjøre noe med dette. Hva er 12 milliarder? Det er et ganske stort beløp for de fleste av oss. Men du, når man snakker om å gjøre noe med straffa på arbeidende kapital i bedriftene, så snakker vi omtrent om samme beløpet. Og da høres det ut ifra regjeringen omtrent som hele statsøkonomien vil ramle ihop. Altså det er forskjell på 12 milliarder i den ene sammenheng og i den andre. Hvor var landet vårt på Hans Nielsen Hauges tid? Vi var en befolkning, som jeg nevnte to ganger, på 800-900 000. Vi hadde et alkoholforbruk på ca. 20 liter per person, barn inkludert. Det er mye det. Så stiller jeg spørsmål til meg selv. Er det dette vi nå er på vei tilbake til? Er vi totalt blinde for skadevirkningene og de negative konsekvensene av rusproblem? Haugianerne og edruskapsrørsla slo seg sammen og bidro til edruelighet i landet. Hva tid skal det norske samfunn ta konsekvensen av at det er både billigere og bedre å forebygge enn å reparere? Hva har vi lært av Hans Nielsen Hauge når det gjelder å skape arbeidsplasser? Jeg nevnte dette med 6-7 000 varige arbeidsplasser. Han forsto at folk måtte ha et meningsfullt liv, og at et meningsfullt liv er arbeid en av de viktigste forutsetningene for å få til. Vår tid er altfor opptaken av hvordan vi kan innrette oss på den mest behagelige måten. En har for stor utstrekning glemt rekkefølgenes orden, og at det ikke er likegyldig. Det må skapes før det kan nytes. En skal være klar over at vår oljesmurte økonomi er med å dekke over en rekke underliggende utfordringer. Jeg tror disse 4000 milliardene som Kongeriket Norge har på bok et eller annet sted, det er gjort noe med oss alle. Det er gjort noe med meg som er en alder at jeg kan være pensjonist hvis jeg ville. Det er gjort noe med de unge, og det er gjort noe med de fleste av innbyggerne i landet. Fordi at vi tror at vi kan lene oss tilbake og staten til alt ansvar for oss fra vogge til grav. For oss som har vært opptatt av å prøve å skape arbeidsplasser i Norge, og for vår del så er det da på kyststrekningen fra Ålesund og nedover Vestlandet. Vi har mellom alle en pris- og kostnadsutvikling som er totalt i utakt med det våre handelspartnere har, og resultatet er tapt konkurransekraft. Dette er en utvikling som jeg synes våre politiske myndigheter, partene i arbeidslivet, har alt for lite fokus på. Vi er i ferd med, enten vi liker den ikke, å gå inn i en Kuwait-økonomi. Sosialdemokratiet, de liker å fremstille det slik at det er de som har skapt velferdsordningene og bygd opp landet, medan de som virkelig gjorde dette var haugianerne. Hvem var det som var først ute med å tenke helsepolitikk? Hvem var opptikne av å gi folk kunnskap? Jeg hører professor Guttorm Fløystad i et foredrag sige: «I dagens sekulære samfunn har man ikke plass til det religiøse, dermed skjalter man ut visdommen.» Hvordan har toleransen utviklet seg mellom oss? Hauge snakker i alle sammenhenger om Gud. Dersom vi i dag snakker om Gud, da er vi ikke objektive. I Norge er det bestemt at det er ateismen som er objektiv, og en ser tilbake med inntrykk at toleranse er synonymt med hat mot kristendommen. Ifølge dagen den 4. i første år
sier vår tidligere statsråd og utviklingsminister Erik Solheim følgende: Norge er blant de mest verdslige samfunn mennesker har skapt. Det gjør at vi sliter med å forstå resten av verden. Tenk det, folk. Dette landet som var en stormakt, og er for så vidt en stormakt på dette med å sende ut misjonærer for at andre skal få høre evangeliet om Jesus Kristus. Vi blir kanskje i verdens øye i dag, står frem på en måte som gjør at vi er et av de mest verdslige samfunn mennesker har skapt. Det var embestandig som stand, og ikke bare presteskapet som var imot Hauge. Fordi Hauge oppmoder folk å tenke og handle selvstendig, og på den måten utfordrer han embetsmennenes lederstilling og dermed status. Vi vil ha fridom, det er vi alle opptatt av, men vi skal være klar over at virkelig fridom krever at individet også har et individuelt ansvar. Hans Nielsen Hauge stod oppreist, og det kostet han helse etter mange fengselsopphold. Men det han etterlet seg viser at det har umåtelig stor betydning for vårt land og folk gjennom generasjoner. Så er spørsmålet til oss i dag: hva står vi for? Hva synes vi er så viktig at vi er villige å stå opp og forsvare det? Kristenfolket har tradisjonelt vært på barrikadene for å kjempe for at normer og holdninger skulle være forankret i de kristne verdiene. Så stiller jeg spørsmål. Er vi på banen på samme måten i dag? Eller har vi plassert oss på tilskuerbenken og sitter og snakker om hvor forferdelig alt er rundt oss? Min observasjon er at den før konservative, meningsbærende del av media, med nokre få hederlige unntak, er avideologisert. Dette får også konsekvenser for land og folk. Det store kristendemokratiske partiet, CDU i Tyskland, de rekner med Gud som en virkelighet og tar konsekvensen av det i sitt prinsipprogram. CDU skriver for eksempel: vi kristne demokrater erklærer for Gud og menneske våre verdier og vårt ansvar for utfordringene i vår tid. Ut fra vårt syn skapte Gud menneske i sitt bilde. Som en konsekvens av dette kristne menneskesynet tror vi på menneske sin ukrenkelighet. Er noen i Norge som egentlig står opp med et like tydelig budskap på hva er det vi forankrer vår ideologi i? Hva er det vi forankrer vår framtid på? Hva er din og min utfordring som lever i dag? Hver generasjon må kristnes på nytt. Vår generasjon er vårt ansvar. Er vi villige som kristenfolk å gå inn i denne tjenesten, være klar over det individuelle ansvar som du og jeg har? Dette er ikke nok bare for predikanter og for pastorer. Dette er et ansvar som enhver kristen er fått inn i vår tid. I vårt bedehus i min heimbygd, Remøy, henger et banner over talerstolen. Det står slik: bed og arbeid. Den kombinasjonen var det viktigste Hans Nielsen Hauge etterlet seg. Takk for merksomheten.